O-Berge presenterer PIE-lekkasjestoppere. PIE-lekkasjestoppere fra O-Berge sikrer deg mot vannlekkasjer. Hver eneste dag registreres det 200 vannskader i norske boliger. Disse koster i hvert enkelt tilfelle 60 000 kroner. PIE-lekkasjestoppere sikrer deg ikke bare mot lekkasje, du kan også få rabatt på din husforsikring. Vi vil nå vise deg hvordan PIE-lekkasjestopper fungerer. Lekkasjestopperen monteres på hovedinntaket etter hovedstoppekranen. Husk at lekkasjestopperen alltid må monteres av rørlegger. Lekkasjestopperen leveres med både magnetventil, som vist her, eller aktuatorventil. Lekkasjestopperen med aktuatorventil vil automatisk stenge ved strømbrudd, og den vil ikke forringes av partikler i vannet som for eksempel kalk, rust, sand og humus. Hovedenheten monteres ved ventilen, og følekabelen monteres slik at den ligger i kontakt med gulvet. Dersom man benytter lekkasjestopperen med magnetventil, anbefales det montering av slamfilter før ventilen som sørger for at partikler i vannet ikke skader ventilen. Ved lekkasje vil følekabelen på gulvet fange opp at det er oppstått lekkasje. Signalet går til hovedenheten som vil stenge vannet via ventilen. PIE-lekkasjestopper leveres i trådløs utgave med opptil 12 trådløse sensorer som er tilkoblet hovedenheten. Disse trådløse sensorene kan monteres i alle rom hvor det er vanntilførsel. Trådløs sensor monteres på vegg, og følekabel monteres slik at den er i kontakt med gulvet. Dersom lekkasje oppstår vil følekabelen gi signal til den trådløse sensoren. Signalet sendes til hovedenheten og ventilen stenges. Systemet er også spesielt godt egnet med moderne utstyr som innebygde sisterner. Sensorene monteres på vegg med føler på gulvet. Et moderne kjøkken har også flere og flere komponenter som utgjør en potensiell risiko for vannskader. For eksempel kjøleskap med vanntilkobling og kaffemaskiner. På kjøkkenet finnes også varmtvannsberedere som sitter inne i kjøkkeninnredninga, eller oppvaskmaskiner. Her anbefales PIE-lekkasjestopper med strømkutt. Enheten monteres i stikkontakt, og følekabelen legges på samme måte mot gulvet. Strømmen til bereder eller oppvaskmaskin plugges så i strømkuttenheten. Ved lekkasje registrerer følekabelen lekkasjen, så kuttes strømtilførselen til oppvaskmaskinen eller berederen, og samtidig sendes signal til hovedenheten som stopper vanntilførselen. Her monteres ventilen slik at den stenger vannet til den aktuelle enheten. Den kommer også med dobbel ventil som stenger både varmt og kaldt vann. Det er også mulig å sikre seg enda bedre da du ikke er hjemme. Ved hjelp av dørbryteren som kan kobles til systemet kan du med tastetrykk stenge vannet da du forlater huset. Signalet sendes til hovedenhet som stenger vannet. Da du kommer hjem er det like enkelt å slå på vannet igjen ved å trykke på on-knappen. For mer informasjon om PIE-lekkasjestoppere, besøk oss på web o-berge.no.